Hei! I dag skal vi presentere AT120. Det er en beitepusser som du drar etter ATV-en eller andre maskiner. Motorene. Hvis vi begynner med den maskinen her, så er den levert med Brixen Stratton-motor. Amerikansk produsert motor. Den er levert med slegger unna til i kuttesystemet. Den har luka bak, så du kan kjøre med åpen eller ha lukka. Og det som er den store forskjellen da, det er at den med luka åpen, så legger han graset ut og kløpper det i en engang. Har du luka igjen, så kjører han det som bioklipp. Og hvis du da har litt mye gras, så vil du få stor motstand og selvfølgelig større belastning på reimer og høyere bensinforbruk. Kjører du med luka åpen, så vil han jobbe mye lettere motoren, og alt vil gå mye lettere. Maskinen, den har en justering. Kjører han bort på en asfaltplass, sånn som her. Sveiver hjulet opp til den rullen som ligger under her, tar ned i asfalten. I framkant på AT120 så vil en se et drag, og under det draget der så ligger det en strekkfisk. Korter du inn den strekkfisken, så vil du kneppe kulekoblingen eller hansken ned mot ATV-en, og maskinen vil løfte seg i framkant. Hvis du da setter en grunninnstilling på at knivene, uansett hva type det er og hva den heter, det spiller ingen rolle, men knivene bør ligge fra 5 til 6 cm, opp forbi asfalten. Det er en grunninnstilling som du bruker. Maskinen skal gå på rullen under. Hjulet er en støtte, men selvfølgelig hjulet må du bruke for å transportere den. Hvis den ser litt nøye på denne maskinen her, så vil jeg se at det, når jeg filmer litt nærmere her, så vil jeg se at det platetjukkelser, finish på sveiser og disse tingene her, det er virkelig forseggjort. Derfor så kan den maskinen her fra Hanmei leveres med 2 års fabrikkgaranti. Det er en stor fordel at maskinerne er lagt hos fabrikker som virkelig legger flid i arbeidet. Den modellen her som er med luka, da har jo da slegger. Og da vil en se dem på filmen nå, og de er jo festet med 1 bolt. Og selges stort sett enkeltvis. Altså, ryker de i slegger, så skifter de. Da får du vibrasjoner, og da rister hele maskinen. Så skift den når de ryker. Motoren er som sagt en Brixen Stratton på denne. Maskinen leveres med 2 års fabrikkgaranti. Det er serviceverksteder over hele Norges land for Brixen Stratton, og vi går på samme garantien som Brixen Stratton leverer. Det er reimdrift og sentrifugalkløtsj. Det vil si at før du kjører ut i graset og belaster maskinen, så skal motoren ha fullt turtall. Sentrifugalkløtsjen må få legge seg helt ute, sånn at den har godt tak. Så må en høre etter at maskinen jobber lett. Ta av deg øreklokken med musikk i, og hør at maskinen jobber lett. Og hvis maskinen får jobbe lett, og du kjører, er det mye gras, kjører du sakte på fram og hører at turtallet opprettholdes. Kjenner du svilukt, ser svart røyk og den type ting, så stopper du, sjekker reimer og den type ting. Og det er en stor sannsynlighet for at du da har kjørt litt for fort på fram, med litt for mye gras. Men som sagt, grunninnstilling, løft maskinen i framkant. Har du gjort det, så har du gjort mye av dette. Altså, du plukker ikke opp stein, maskinen vil ikke gå nede mot bakken, han vil heller løfte seg litt opp. Sleggene gjør at du har den luka bak som vi snakker om. Hvis den ser her, så vil den se at den kan du åpne og lukke. Og her spyrer han graset rett ut hvis det er mye. Se, du kjører langs en reinskant, for eksempel der det er mye bringebærris, høygras, mye ugras, lyshev. Så det er en veldig stor fordel at den har den luka, så den slipper å belaste systemet med bioklipp når det er så mye masse som skal gjøre noe. Så, denne er virkelig å anbefale.
skruvarna, då kan den vippa upp hela axlingen, sätta den på baksidan och in på. Och då får en hjulet bakover och in för exempel, för att få en smalare. Hvis du för exempel ska köra helt inte ett gärde, eller du är i frukthage eller längs träd, så är det grejt att kunna få komma lite kortare avstånd och komma lite närmare. Så kommer vi till en modell som heter A220, samma, den levereras med Honda-motor. Den har inte luka bak, den levereras med Y-kniv. Grunnen til at vi bruker Y-kniv på denne, det er at når du ikke har luka, så trenger du heller ikke den kasteevnen. Klippen, så er det best å bruke Y-kniver på den, siden den ikke har luka. Det er akkurat samme prinsippet, skift når de ryker, for da rister det og hopper. Så ha alltid noen sånne liggende i garasjen. Denne har ikke luka. For de som bare skal kjøre på gras, der det har beitet dyr og den type ting, så er den uten luka helt greit, kurant. Så kommer vi til samme modell. Men da blir han levert med en GF Yandong-motor, kinesisk byggmotor. Den maskinen her har ikke noen ankerpunkter på chassis og den type ting. Han har heller ikke noen ankerpunkter på motoren. Men skal du bruke den i for eksempel en alpinløyper, så vil jeg si at både Brixton Straten og Honda har et bedre smøresystem. Så du vil nok ha lengre levetid på de to andre motorene. Men skal du bruke den på flata marker, så spiller det ingen rolle. Da er den Yandong-motoren helt kurant. Prinsippet på denne også er samme som den Y-kniven. Den leveres med slegger, men den har ikke luka. Ellers er maskinen forholdsvis lik. Grunninnstillingene på disse modellene er lik. Det er ikke noe forskjell på dem. Alle har samme utgangspunkt. Så det som er forskjellene på en del fabrikker som produserer disse, det er garantilengdene på dem. Hvor lang fabrikkgarantien leverer. Og selvfølgelig, de som har lengst fabrikkgaranti, de har brukt best produkter. Når det gjelder lageroppsett, tjukkere plater, bedre sveiser og den type ting. Og det går igjen. Garantitiden har mye å si. Før oppstart av maskinen, så sjekk bensin. Her fyller du på helt vanlig 95 blyfri bensin. Det er tankmåler på toppen her, på de modellene som har det. Etterpå sjekk en olje. Da skruer den ut på siden her. Her kan du peile begge sider, det er samme sumpen olje går i. Her sjekker du med peilepinnen at det er olje på motoren. Det er sånne obligatoriske sjekkpunkter. Bensinkranen, den åpner inn. På ånd. Tåken settes på. Gass. Ingen pådrag på gassen når motoren er kald. Så kinner inn. På den. Svitsen. Når den har startet, så gir den litt gass. Her har du gassen. Av og på. Før du kjører ut i marka, tåken tas av straks den har startet. Og før du kjører ut i marka, fullt turtall på systemet, sånn at du hører at knivene går for fullt. Når en snakker om de grunninnstillingene som jeg snakket om, der en måtte legge rullen ned på bak, så hvis du ser på den under her som en strekkfisk, den kan du justere opp og ned, og da kan du justere høyden mot ÖTV-en på den. Systemet her ligger der en centrifugalkløtsj. Og hvis den tromler her har vært blå, det vil si at du har slurt en del. Da har det vært varmt. Så prøv å unngå det med å kjøre sakte på fram, litt høy innstilling. Med vanlig EP2 universalgris. Der har du et smørepunkt i bånd på kadelen der. Da må du av med et deksel, det er veldig enkelt å ta av og smøre. Det smører du daglig. Da sjekker du samtidig reimene. På rullen bak er det et lager i hver ende. Og det må smøres med samme type. EP2 universalgris. Det ser du smørenippelen kommer frem i enden her. Det sitter en smørenippel i hver ende av alle akslinger, og det er hovedakslingene. Alle maskinerne her er utstyrt med et vribart drag, som gjør at maskinen følger veldig godt terrenget i forhold til hvordan maskinen foran som trekker går. Så det er et must at du har det vribare draget. Skulle det være så uheldig at han skulle velte, og så drar han ikke ATV-en eller klipper traktoren med seg. Det er vanlig standard 50 mm kuler.
Du kan snu hjulet i alle retninger på alle tre. Her nå står de på siden. Det beste har de på siden. Det nærmere senter på maskinen hjulet kommer, det bedre følger han terrenget. Men du kan godt sette ett hjul bakover, innover, utover. Det er bare to skruer du tar opp her, så kan du vri hjulet akkurat så det passer deg. Men det som jeg skal tenke på, hvis den kjører med hjulet bakover, så vil den automatisk få mye større hjulavstand. Og da, for først så får du større belastning på den strekkfisken som er justering her. Den vil få en stor belastning. Så kjøring etter vei, det er ikke anbefalt med hjulet bakover. Alle maskinerne er jo utstyrt med en firetaksmotor. Den har selvfølgelig da en oljevakt som sitter på motoren nede på siden her. Og den vil da selvfølgelig stoppe deg hvis du kjører i for ulendt terreng. Eller han vil også stoppe deg hvis du har for lite olje. Så det er en sikkerhet for din egen del. Alle tre er levert med elektrisk start og har da selvfølgelig batteristart og lading. Det må en selvfølgelig ta hensyn til om vinteren når en setter maskinen vekk. Ikke la batteriene stå ute uladet i kuldegrader, da ødelegges de. Maskinerne har smørepunkter. På den rullen som ligger bak her, så er det en smørenippel i hver ende. På den akslingen som driver knivene, er det en smørenippel i hver ende. Og en må selvfølgelig også sjekke skruer. Og hvis det ikke det får en liten etterdraging på boltene, så kan du risikere det løsner. For eksempel ryker det i slegga, så skifter. For da får du ubalanse i akslingen og mye vibrasjon. Mye vibrasjon tilsier at det er stor belastning på alt fra motorer til tanker til deksler til skruer. Når du setter maskinen ifra deg og er ferdig med oppdraget, spyl av den, sett den inn med litt lagringsolje, så har du god maskin i mange, mange, mange år. Grunnen til at vi har alle tre motorvalger, det er ganske enkelt. Noen liker mora, og andre liker datteren.